Hei, bloggen! Da er det på tide med en ny spørsmålsrunde. Og jeg har ikke fått så veldig mange spørsmål den gangen her heller, men jeg har fått, skal vi se, jeg har fått 9 stykk. Så da kan jeg bare hive oss på de spørsmålene som jeg har fått til. Første spørsmålet er vel egentlig ikke noe spørsmål, det er vel mer en oppfordring. Snakk litt om politikk og sånn. Nei, også kan bare gå til neste spørsmål. Som faktisk er første spørsmål siden det var en oppfordring jeg fikk nå. Hvor mange år er du? Jeg blir 19 nå til våren. Hvordan er det å være jomfru? Jeg har en liten tilståelse å komme med der. Det at jeg er jomfru, det er egentlig mer et rykte jeg har satt ut for at jeg er egentlig tvilling. Hvem er dine beste venner? På Decade, på Nettby. Nettby finnes forresten ikke lenger. Altså, hvor? Fordi det er noen venner jeg har, ja. Et sted, og så er det noen som ikke har, ja. Hvor mange ganger i uka napper du løken? Jeg er egentlig ikke så veldig glad i løk, men hvis jeg først skal ha løk, så tar jeg til å nappe. Da tar jeg å skjære den opp i små biter først, og så... Det kommer litt an på hva jeg skal lage. Jeg kan komme tilbake med en ny videoblogg der jeg viser hvordan jeg gjør det litt senere. Akkurat nå er jeg opptatt med å lage denne videoen her. Kan du reklamere litt for min blogg? Ja, her har dere link til min, eller ikke link, men her ser dere link til, så er det link igjen. Her ser dere min blogg. Spørsmålet 7, hva tror du på? Det er egentlig ganske lenge siden jeg trodde på det. Så jeg har vel ikke trodd på noe spesielt, sier jeg. Jeg trodde faktisk på tannfe når jeg var liten. Men i dag så er det ingenting jeg vil si at jeg tror på, men jeg vet på. Sånn som jeg vet på mamma, jeg vet på pappa. Kan vi møtes en gang? P.S. Jeg liker stilen din. Det kommer på hvem du er, hvor du bor og hvor du ikke bor. For hvis du ikke bor Oppdal, så er det plutselig en liten bakdel. Hvis du bor i Trondheim, så kan det gjøres, men det kommer litt grann på hvordan du ser ut, og hvem du... Nei, ok, jeg trekker det på. Eller... Det kommer litt grann på hvordan du ser... Neste spørsmål. Siste spørsmål. Hva er den skumleste filmen du har sett? Smurfene 2. Det var alle spørsmålene som jeg har fått inn, eller ja. Og så revlogges.